Hei. Jeg tror det sånn. Ja, trenger jeg pudder? Jeg har ingen øyredobber, så jeg tror du kan... Kanskje de store? Kanskje du skal borte håret litt? Sånn her, for eksempel, noe jeg har lært. Og så sitte, og så ha den litt sånn. Det er en klassisk gitarstil, og den funker. Den funker veldig bra. Men den krever litt annet nivå. Nei. Og så er det... Ida har masse smykker. Og så har hun, altså hun har først én avdeling. Avdeling to, liksom. Dette bare er dem ikke i halvparten engang. Og de som jeg bruker, de har jeg i veska. Jeg liker ikke når det blir for mye puppefokus. For meg så blir det å ta fokuset vekk fra dansen. Nå tar han grep av tak. Her skal det høvlas. Brunås. When you're here in my heart and my heart will go on and on. The heavens on, all in smoke. You're open the door, Her Ida laget. Som en egen, det er billetten til hennes berømte forestilling som hun en dag skulle lage. Du vaktmester, og jeg sjef. Det er det.